Magne and his family moved to Edda. Si hei til nye jobben til mamma. What a dump. Nå må du gi deg, Lauritz. Det er en koselig by, det her. As they headed home, Nei, passe deg, gamle far. Kanskje han trenger hjelp? they end up helping an elderly man. Trenger du hjelp? Vet du hva slags merkelig sted det er? Du er en god gutt, du. Then, Magne headed back to the car. Kan vi dra nå? Ja da. Feeling strange, Tror det skal bli regn. he correctly guesses the weather. Fett, her skal jo bo sammen med naver og drugdealere. The next day, Ja, ok. God morgen alle sammen. the two of them transfer to a new school. De er jo brødre, men dere er ikke tvillinger. Men så skal dere gå i samme klasse for det. Jeg har dysleksi. Ja, vet du hva? Jeg tror at vi skal begynne med å finne plasser til dere. Det var visst akkurat plass til meg. Ja, Magne, da kan du ta den bakerste plassen. Within the awkward atmosphere, Hva? Magne og Lauritz, dere kan få. Hvorfor er det så spesielt til de gamle norrøne gudene akkurat her i Edda? Og oppga troen på de norrøne gudene. Rock. Jordens undergang. Den siste kampen mellom gudene og verdens balanse ble opprettholdt av kamp. Gudene ble forrådt og døde, og hva som skjedde med... they finished their first class without any trouble. Later, during lunch, Jeg er ikke akkurat dritpopulær. Det blir nok ikke du heller hvis du blir sett for mye hengende rundt meg. Når du passer litt for den der, ass. he notices something is wrong. Det der er Fjord. Han er en YouTube han går i tre av. Det er forresten moren deres, Ran. Hun er rektor på skolen, og så er hun engelsklæreren vår. Hva med deg, da? Jeg snakker litt om miljøet på YouTube. Men hei. When they were headed home that afternoon, something bad happens to her. Magne takes care of it. Kanskje hvis jeg prøver å... He is shocked at his unfamiliar self. Notat. I dag fikset jeg et sykkelhull med hendene mine. Jeg skjønner ikke hva som skjer. Meanwhile, Vår store oppgave skal handle om... Du, Han har dysleksi. det blir gruppearbeid. Jeg har... Dere går sammen, Isolde, Gry og deg. a group project starts. Jo, og så kunne vi også ta utgangspunkt i den greske antikken. Eller? They actively propose ideas. Hva med den her? Den om kommuneindustrien. Det her er jo faktisk en god idé. Den rene natur er Eddas store stolthet. While they were in the middle of their discussion, Men da kan jo du skrive et avsnitt med den synsvinkelen til neste time, da, så kan vi se på det. his mom comes to the school, Takk for mailen din, Turi. and so they start to have an interview. Magne har ganske store konsentrasjonsproblemer. Magne mistet jo pappaen sin. Ja, det husker jeg godt. Altså, hun har et ganske sterkt temperament, og kan bli... But at that moment, Jeg tror vi skal lukke vinduet. Er ikke det deilig med litt frisk luft? and the expected happens. Jeg er uansett her for å hjelpe deg. Hun skvatt litt, ja. Soon after, they stop by the gas station. Har du ikke briller? Jeg tror ikke jeg trenger lenger. They meet Vidar, the CEO of Utool Industry. Turi? Kjenner du meg igjen? Jeg har jo forandret meg litt, jeg. Dette er sønnen min, Magne. Jeg har vært på møte med kona di på skolen. He feels something is off. Godt å se deg. Like måte. Kjente hverandre godt fra den gang, eller? Vidar also felt something was strange. Skal du ikke kysse kona di? Skal bare sjekke noe her. Du, han er nygutten i klassen din. Hvordan er han? Vil at dere skal holde øye med han. Hvorfor er du så interessert i han egentlig? Skal ikke du tenke på. Kan ikke du bare gjøre som jeg sier? The next day, Takk. Har du skrevet det her? Ville Lauritz ha skrevet litt om på det? Det Norge trenger er en stemme her evinnelige, skinndemokratiske kompromissene. Magna got screwed by his brother. He ends up doing it over. Later, while he was watching Isolde's YouTube channel, My
My guess is there is something in the water. Normal fish does not look like this. At the country office, it will say everything's peachy and normal. He gets an idea Kanskje ikke bildet myndighetene viser oss riktig. and safely finishes his homework. Magne. Jeg heter Magne. Ja, vi ses senere, Magne. Så moren din vil altså ikke at du skal drive med noen form for sport? Du kan sikkert være med hjem til meg og spise hvis du vil det. Med mindre du bare kan spise kremkjeks, da. Tenkte bare det hadde vært hyggelig. Jeg prøver ikke å sjekke deg, bare. Kom. And that afternoon, Hvorfor er du her? Jeg bor her. Jeg er pappaen til Isolde. they spend time together. Jeg skal på fjellet på lørdag. Fylle? Vil du være med? Two of them make plans. Kanskje jeg skal gjøre det? Men det kan godt være at du blir ganske skuffet når du kommer opp dit. Den holder på å smelte. As soon as the sun came up, Det går nok fint. Se så liten det er. Ikke rart folk blir sære av å bo der. they immediately start going on their hike. Du er i ganske god form til å være en som aldri driver med sport. Bena mine føles bare bra i dag. In the middle of their hike, they find a warning sign. Advarsel. Det er samme folk som stammer. Sorry. They easily ignore it. But then, Det har skjedd noe med mamma. Det er sikkert ikke noe farlig, men jeg må bare sjekke. eventually she was left all alone. While he ran home, she continues on her hike. She coincidentally discovers a cave. She decides to go inside and discovers something incredible. Meanwhile, Hei, er du tilbake allerede? Magna finds out that he has been tricked. Det ble mye bedre etter at jeg har sendt ham melding. Faen, det var teit. He hurries back to her. And at that moment, Hei! Hos deg! like that, he loses his friend. Magne, hva er det som har hendt? Jeg vet ikke. He suffers from great guilt. While Magna is having a hard time, the police investigation concludes. At Isolde omkom i ei sørgelig eneulykke, forårsaka av dårlig vær, som ble truffet av lynet. Fra politiets side er saken avsluttet. The investigation ends in vain. Dere skal vite det at jeg er her for dere, hvis det er noen som trenger å ta en prat, som jo var vitne til ulykken. Det må ha vært helt for jævlig. He objects, but Isolde var en erfaren paraglider som kjente området godt. Hvorfor gjorde hun ikke noe for å unngå høyspentledningene da? Det lynte ikke på det tidspunktet. Magne, det var tordenvær den kvelden. Antageligvis så ble hun overrasket av tordenvær. no one listens to him. At that time, as his mom is going to work, Har du tatt taxi? Ja, det er noen som har gjort hærverk. she decides to deal with his insurance. Du kan ta deg av det praktiske med forsikringsselskapet. Sånn. But she suspects Magna right away. Magne, har du smadret bilen til Vidar Jutul med vår slekt? No matter how much he denies it, Du var ute. Jeg har ikke smadret noe bil, jeg. Satt du så på nyheten at klokken var 9? Så hører han at bilen hans blir smadret. Du kan gå på rommet ditt, og så kan du bestemme deg for når du har lyst til å fortelle hva som egentlig har skjedd. she doesn't believe him at all.
He was very surprised as well. Hei. Her. Det er fra mamma. Her til en ny slegge. Soon, Magna decided to test it out in secret. He ends up surprising himself. Jeg har nettopp kastet en slegge her på 86 meter. Meanwhile, Finner aldri ut hvem som kaster. En eller annen som er sur på deg. Menneskene liker oss jo. I forbindelse med hun jenta som døde. Han ungdommene gråt. Så han har store seiergutten da, som stilte masse spørsmål til lensmannen. Vidar reveals the truth a bit too late. Det var meg. Det var jeg som drepte hun jenta. He didn't have any other choice. Tror du vi var enige om at vi skader ikke barn? Uhell. The situation isn't resolved yet. Jeg har allerede avsluttet saken, men jeg har ikke funnet mobiltelefonen hennes. Dessverre så vet noe dess bedre. And while the party is happening, Så fint der. Har du sett bildene som har blitt lagt ut på gruppen til Isolde? Jeg skal også på graven i stad og tente lys. Det var skikkelig forferdelig. he secretly heads over there. At that time, while spending time by himself, Magna goes over to Isolde's house. Hei. Vi kan prate sammen. Politiet har skiftet forklaringen. He shows his discontent with the investigation. Men vet du hva, Skjønner du ikke det? Nei, men nå kan jeg ikke... Her er ikke rettferdig! Så kommer du og tramper inn her. En ulykke. Du skal bare overlate alt, så nå skal du bare ta det helt rolig. Ta det rolig. He can't control his emotions. Hva gjør du nå? Kanskje du skal bli med inn en liten tur? At that time, Anders, ok? Kan du be de bestemme seg, eller? Hva med broren din, da? Kommer han? Nei, det var ikke helt hans fest. Har du sett på Facebook? Har du sett på Facebook nå det siste? Det har blitt sånn greie nå. Den personen som sørger mest nå, det er den kuleste personen i bygda. Se på det der. Det er et jævla tempel, for faen. Fior arrives where they were cherishing the memory of Isolde. Mange kjærlige tanker fra alle oss på Edda-grillen. Har du vært her alt? Det var ikke noe... Du har sagt at du synes den var en idiot. Hvilket lys er ditt da? Slukk da. Kødder du meg, eller? Jeg kan slukke det for deg. Ok, det her. He makes a grave mistake. Hva faen gjør du? Faen, ass! Slett det, for faen! And it spreads in seconds. Det ble fjernet, men jeg rakk å ta et screenshot. Det var en tullevideo. En gang tilba de oss. Husker du det? I dag heter det noe annet, men vi har fortsatt en avgjørende betydning. Det er oss som avgjør liv og død. Det er visse ting vi ikke gjør. Forstår du det? Du pisser på et minnesmerke. Det var faktisk også på meg. The next day, after her funeral was over, Magna's family heads back home. They find the culprit right away. Dårlig del, Aris. Det er ikke du som har blitt frastålt headsetet ditt. Jeg tar meg av snakkinga, du skal bare være stor og sterk. Og truende. Jeg skal bare snakke litt med deg. Faen som døde, men det var ikke du. Fordi du var der borte og gjorde innbrudd hos oss, gjorde du ikke?
but Ikke bare inn fordi døra stod åpen. Det var noen andre der, men vet da faen. that afternoon, Det er å være tenåring, Magne. Det er helt naturlig. Har du lyst til å prøve å sette noen flere ord på det, eller? Det er ingenting du ikke kan fortelle meg. Magne is consulted by his teacher. Hva er det som er merkelig, Magne? Jeg synes det er merkelig at de ikke bryr seg om å finne ut hvordan de så det døde. Det er vel sikkert bare sånn det er. They talk about what happened that morning. Vi har hatt innbrudd hos oss for en uke siden. Ja vel? Ingen andre tør å gå mot de som har makt. Men det gjør jeg. Spennende. Bare fortsett. And the principal hears about everything. Må nesten minne om taushetsplikten. Ja, nå går det ikke akkurat fantastisk med Magne på skolen. Det er faktisk min plikt som rektor å vurdere om han i det hele tatt kan fortsette. Frustrert over at politiet ikke etterforsker saken grundig nok. Jeg er litt redd for at han forestilling om å ta saken i egne hender. Nei, de har tilsynelatende hatt en eller annen fiks idé om at mannen din er involvert. Ja, han er fullstendig på bærtur. Meanwhile, Om du hadde lyst på hvis du vil. Det er veldig snilt da, Erik. Takk. Tusen takk. Ja. he coincidentally discovers something. He heads right over to the police. Hei. Fortell meg hvordan Isolde døde. Ok, så hvilken fjellvegg var det hun ble slengt inn i, da? Det vet vi ikke. He requests for them to reopen the investigation, but Hele tiden er det fullt av ting vi ikke kan forklare. the cops become suspicious of him instead. Hvorfor har vi ikke sett nærmere på at du tilsynelatende beveger deg mye raskere enn alle andre? Feeling a bit weird himself, heads over to an isolated place and Du forlot Isolde litt før klokka 4 på fjellet, helt til byen. Den turen tar normalt halvannet. Nærmere på at du tilsynelatende beveger deg mye raskere enn alle. records his running time in secret. He is amazed at his record. 100 meter på 7 sekunder. 2,5 sekunder raskere enn verdensrekorden. Right when he was heading home, Hei, Magne. Du, på sykehuset så har de fortsatt klærne til Isolde. surely they thought he was dead, but Magne Seier er død. Nei. Gikk ut i veien uten å se seg for. Bom! Snøplog. Skolen, nå må vi drive og sørge igjen. Jeg er ikke noe god til det. Det er ikke min greie. later, Han havna under en sneplog. Og han var under bilen. Det er ingenting her. Viser ingenting. Ingenting. something unbelievable happens. Ikke en fraktur. Det skal ikke være mulig å være så heldig. It was confusing for him as well. Du ringer med en gang du kjenner et ubehag, eller hva som helst. Mirakel at du ikke ble skadet. Bra vi er solid bygd, da. I vår familie. Notat kjørte å være hos en gang skrubbsår. Jeg er blitt usårbar. Det kan ikke være en tilfeldighet. Jeg har aldri vært så sterk før. A couple of days later, Blir kjørt ned av en jævla snøplog. Intet menneske overlever sånt. Hvem er den gutten? they invite Magnus' family over. Hva faen er det? Munch, ja. Det er bare vi som kommer hit. Ja, jeg tenkte det var hyggelig å bli litt kjent. Velkommen. They enjoy a feast, but Kråkebollene de er håndplukka fra Nordsjøen. Utrolig at du ikke fikk noen skader. Jeg var helt sikker på at du var død. Vi er solid bygd i familien vår. Lille tallerken. Vårt eget seterland. Til å være med. Jeg liker menn med god appetitt. Hovedretten. Rødt kjøtt. he doesn't seem to get drunk. Skjønnes. Nei, dere kan ikke fortsette å drikke det skvipet. Then, Vi sier ingenting til moren din. Hva er det her? Vidar serves him a special drink. For å være helt ærlig, så er det ikke alle som kan tåle dette. Det her, det er mjød.
Fy faen. Eventually, Jeg tror han har fått for mye å drikke. he gets seriously wasted. Magne, bli med! Guder. How far we've sunken all. He starts to show off his strength. Hele litt mye her. Jeg er supersterk. Hva sterk er du da? Somehow he gets in an arm wrestling match. Kom igjen. Og så forresten så driter jeg i dørektoen min. Hvem er du? At that moment, Magne gets confused at the abrupt situation. He is even more surprised at himself. After that day, Mjød. Norrøn mytologi. while he is finding out about the honey wine, he remembers the day he moved here and immediately goes to look for the elderly woman. And finally, he finds out about his true identity. Jeg må se det speilet i går. Jeg så ut som... Thor. Men jeg er jo ikke Thor. Magne, det du så er en mulighet. En sjanse. Den er her fortsatt. Det er ingen som har tatt opp kampen mot dem. Ennå. After finishing school the next day, Hvem var det så som befolket denne verden? En blanding av guder og gjetter. Guder og gjetter. Vi har jo lest historien om Thor. Skjenket han med mjød. Gjettene de ble lenge dyrket som guder. Eller de ble skvist ut av de som senere fikk kalle seg guder. Eller skal vi vel si noen som disse gjettene var? when he was heading home, Du hadde jo helt rett. Det var 2 forskjellige typer blod. Kan du hjelpe meg å lese resten? the result is given to him right away. Du sa du hadde noen beviser, men jeg... Det her er Isolde sitt blod. Det her, det er ikke menneskeblod, det her er dyreblod. Det var ikke noe blod på jakken til Isolde da vi gikk opp på fjellet. But Så ikke det er rart at det er masse blod her nå da? Nei. he doesn't want to investigate any further. Du slipper den jakken her. That afternoon, Jeg får litt bedre økonomi, da skal du få noen nye. Jeg har fått det fra familien ut. Skal vi være både stolte og fattige? Vi ses der borte. Vi ses. Magne goes on a field trip. Altså, det går helt sykt fort, bare så du vet det. Jeg har egentlig ikke så dårlig kondis, men... Sikkert bare de andre som går tregt. Er det han som går nedi her? Then he discovers a dead reindeer. Dødrein. Skal vi gå og se? Kom igjen. Nei, jeg tror jeg bare går og finner en ler, da. He slowly approaches. Later, Hei, Magne. Hva gjør du her? Skal vel ikke gå? Har du sett Erik? Jeg tror han trengte å være litt alene. Vidar approaches him. Du, gidder du hjelpe meg med maten? Herlig duft av vilt. Ikke sant? Vil du prøve? Skal han skjære det i små stykker? He asks strange questions. Du er god med en kniv. Kan du huske det gamle landet? Det siste store kampen. And finds out his identity. Rock har fått med Tok. Ja. Ikke stress. Driver du med? Magnus ryggsekk. Han fant reinsdyret. Faen vet hva annet han har funnet. While Vidar was cooking up a plan, Finn dem. as he was going to visit his daughter's grave,
Prøven din. Det var her. He discovers something. Jenten død. Hva var det? At that time, Magna is endangered. At that moment, he barely makes it out. Herregud. But Jeg hadde ikke noe valg, det var ikke en hund lenger. Det var et monster, mamma. his mother doesn't believe her son. Snakker du om nå? Har du røyka? Er det piller? Overfalt meg, prøvde å drepe meg, mamma. Du har ingen sår. Bare si hva som har skjedd. Kan du ikke bare... Jeg vet ikke hva som har skjedd, mamma! Jeg skjønner ingenting, jeg heller. It was the same for the cops. Og gule øyne. Yngvild, jeg tror vi skal ta en urinprøve og en blodprøve fra ham. Så... Jeg tror Vidar har noe med Isoldes død å gjøre. Magne? Everyone was suspecting him. Det her forandrer jo ingenting på at den hunden angrep meg, at jeg forsvarte meg selv. Det var ikke bare selvforsvar. Jeg kan ikke utelukke at påtalemyndighetene vil foreslå ungdomsfengsel. It was a very frustrating situation. Ingen tror på meg. Jeg kan jo skjønne hvorfor, egentlig. Jeg slåss mot monstre. Jeg er blitt en gud. Det er ikke rart folk tror jeg er gal. Jeg er helt fucka alle sammen. Det er ikke noe kult å være spesiell. Bare fucker opp livet mitt, og så lager det masse problemer, og så... Meanwhile, Er det kvinnenettverket som skal løpe 10 kilometer? Ja, vi trener og trener og trener. Hva skal du? Han skal dø. Gjør ingenting før jeg kommer tilbake. Vidar tries to kill Magna. Tryms blod skal hevnes med Magnes blod. But Han kan drepe oss. Skjønner du det? Hvem tror du får skylda hvis de finner han hugget ned av en øks? Vi er av en gammel, udødelig krigerslekt. Vi var de første gudene. Og nå kjører du en jævla vold. Fior had something else in mind. Du har lyst til å gi slipp på alt det der bare for å leve på flukt? Det er nostalgi. Vi skal ikke bruke vold den gangen her. Vi sitter med alle kortene på hånda. Ut! Even though he avoided the worst case scenario thanks to him, Så jeg håper du forstår hvor eksepsjonelt det er at vi nå setter saken på bero. Ikke jeg som rektor sitter her og nekter et ungt menneske å fullføre utdanningen sin. Ja, du og jeg, vi kommer jo til å få veldig mye, eller også hjemmetur. Ja. Og så har jeg litt lyst å... they decided to keep him under full surveillance. Og denne her, den kan du sende tekst med og SMS. Vi kommer til å følge tett opp. Ja. Ja. His mom even starts to check his homework. Det er oppgaven vår i sosialantropologi. Magne, det er bevist at forurensningen i fjorden ikke kommer fra... Er du klar over hvor stort det er at du får lov å fortsette på skolen etter alt som har skjedd? Jutullene forurenser naturen helt uten konsekvenser. Så jeg kan til å levere den uansett hva du sier. Da har ikke jeg noen valg, jeg. She didn't hesitate to report him to the cops as well. Hei. Du, kunne jeg fått 2 ord med deg? Magne? De andre har matte. Du og jeg skal prate litt sammen. En skoleoppgave som er mer eller mindre et direkte angrep. Altså, du har jo surret deg inn i en sånn fantasiverden, og han har fortalt meg at du overtok Isoldes PC. As a result, Du skal levere den PC-en tilbake til Erik. Magne, ta opp PC-en din, og så leverer du den til Erik. Magne? he decides to drop out of the group project. Vi må endre på oppgaven. Hva for noe? Vi må bare levere den alene. Kan du ikke det? Da syk du, Magne. Ikke første gang. Magna feels betrayed. Som Magne ser, sånn vold er ikke... Du har skrudd av internett. Candy Crush eller te. Skal du ikke spørre hva det er verdt? Fortell dem alt om meg. He refuses to eat. Det er Erik som kommer på middag. Skal ikke ha noe her. Hva er det du sier nå? Men hvis Magne likevel ikke skal ha, så kanskje vi skulle invitert rektor, da? He spends time on his own. Magne, det er Erik. Magne, husker du jeg sa at jeg hadde funnet Isolde sin telefon? Then, Ja, den er jo låst, selvfølgelig. Jeg vet ikke koden. Gjør du? Kanskje du vil gi det et forsøk? Se om du kan åpne den. Jeg lever i en fantasiverden. Magne. he deciphers the password right away and
discovers something incredible. I've just visited the glacier right above it, but lo and behold, the melting has revealed a tunnel inside the glacier. This tunnel right behind me, actually, and they were hiding something in there. That night, he revisits the cave again. Discovers the truth behind U-tool industry. He brings the cops, but Du har brukt den for å gjemme det kjemiske avfallet sitt. Hva gjør han her? Jeg skjønner at du har vært her i går kveld, Magne. Så det er deg som har brutt opp den låsen. Hva kjemisk avfall? Bly, kadmium og kvikksølv? Men det er jo veldig alvorlig. Vidar was one step ahead of him again. Magne har blitt bedt om å pakke tingene sine og forlate skolen. Ikke kommer til å være her resten av år. Har det noe å gjøre med anklagene hans mot U-tool-industrien? Alle dere som sitter her, dere vet at jeg personlig kun ønsker det beste for Magne. Det vil bli gjennomført en psykiatrisk utredning. Som rektor så er jeg tvungen til å forholde meg til det. After that day, Hei, Magne. Flott at du kommer likevel. Ida Solien. Hyggelig. eventually the two of them go to a hospital. For at du har lukket meg inn i din verden. Og at det er Magnes oppgave å gripe inn og redde oss alle sammen fra... He gets diagnosed with schizophrenia. Det viktigste nå er at Magne får behandling. Men det er en nødvendig behandling for deg nå. But then, Magne! Jeg vil bare at du skal vite at du hadde rett. Det var 2500 tønner i Brem. Jeg vet det er for sent å rette opp alt. Jeg vil bare at du skal vite det. Magne learns the entire truth. While an event was taking place in the town, Gratulerer med dagen, alle sammen. Dette er Voida Faren og Jobb og Bill. Hei, gratulerer med dagen. he secretly calls the cops. Disse tønnene sto her da vi kom i dag morges. Vet ikke hvem det er som har stilt tønnene der. Det har jeg ingen kjennskap. And then Vidar gets interrogated by the cops. Vi kommer til å starte en politietterforskning. Jeg regner med at du er samarbeidsvillig. Will he be able to reveal U2 Industries' secrets? What is Magne's true identity? Until now, it was a series, Ragnarok. Ragnarok was a Netflix original series that was released in 2020, which deals with the Nordic mythology that you have already seen in the movie Thor. It provided a refreshing sensation through an ordinary high school student instead of the muscular, handsome Thor that we all knew well. Unlike any other superhero genre, it feels a bit frustrating because the story unfolds slowly, starting with the main character not knowing that he is a god. Especially the dancing scene, arm wrestling scene, and other childish and cringy scenes disrupted our concentration. But through the giant U2 family that is destroying Edda, the smallest village in the series, not only has it alarmed the viewers of the environmental issues that the world is facing today, but received praise by also redefining the Nordic mythology with a new and fresh point of view by using Norway's beautiful nature scenery. It might be disappointing to those who are expecting something like the movie Thor, but it can charm you if you focus on the story of the series. Then I will end this video with the introduction to the series that was produced up to Season 2 thanks to its popularity, Ragnarok. Until now, it was Dating Movies. Thanks. Since we looked at the stars, nothing can tear us apart. Like nothing can tear us apart. I knew the minute I saw you standing